aldrig glemt hvor fælt det var. Du kom på knä. Nej, jag lever på steg. Vill du spisa det? Åh, halleluja. Men frågan är om jag vill ha hodet mitt här eller där. Alltså nu sitter du och filmar, så sitter jag bara med mobilen. Camilla är liksom upphängd i telefonen sin av någon grund. Och jag är sån vildmarksperson. Jag finner någon sång. Jag ska ta bilder här. Åh, så koselig! Her skal vi sove i natt. You know it's not the same. Golden hour! Det er litt mye vind da. Men det er deilig! Hva ler du av? Du vet den der statuen? Med sånne streger på kroppen, så har han litt sånn der ut sånn, fra Egypten. Det ser ut som et dyr som ligger sånn. Åja, den? Ja! Det er bare på grunn av streken over her. Det er sånn. Her ligger egentlig helt sykt digg. Jeg tror jeg kommer til å sove godt. Ja, campen er midt i en orienteringsløype. Her kommer det folk, og de løper igjen. Hvor er det så hei, faktisk? De løper rett forbi, altså vi ligger jo midt i løypa. Det kommer dritmange folk. Ja, men vi var her først. Bra, bare bra. Ja, ja, jeg synes... Også i tillegg så er det meldt regn om en time, så vi må egentlig bare få i oss frokost, og så komme oss ned. Nå skjer det, nå skjer det! Ja. Her skal jeg sove. Og der skal de sove. Dette er min andre natt ute denne uka. Jeg er glad i hengekøyet. Jeg er glad i å ha myggnetting i natt. Det er veldig mye klegg her. Samuel, her er et kjempe til deg hvis du kommer på land.